Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Grand Plain. Da er vi på uke 49, desember måneden. Uke 49, det betyr siste veka for Grand Plain. Nå er det at i dag, onsdag og torsdag, så er vi faktisk ferdige. Så dette her er nest siste episode vi skal spille inn her på Grand Plain da. Egentlig så synes jeg det er litt trist og vemodigt at vi skal avslutte her, fordi at det er et så fryktelig fint map vi har drept her. Men synd dette at jeg ikke har tenkt på season mod og utvide den med kanskje en 5 episoder før, så kunne vi hatt lengre tid her på Grand Plain og kunne utnyttet mappet mer, for det er så mye mer som vi kunne gjort, og det er så mye mer som mappet faktisk kunne ha tilbudet, så ja, slik er det denne gangen, synd og dumt fra min side, men det får det bare gå. Det vi skal gjøre i dag, jeg bare tok en liten titt, skal vi se her, jeg var inne på dyr. Som dere ser her trengs det virkelig å få ordnet opp, for her er det powerfood, så godt så tomt, silo, så godt så tomt, høy og grass, helt tomt. Helm, til en eller annen merkelig grunn, nei det har vi mett da. Og vatten, helt tomt, så det der er ikke helt bra. Så jeg drev og tenkte på det, at vi kan i hvert fall kjøre inn det i denne buntaten her først, som powerfood, og så skal vi ta oss og kjøre vatten, så lyt meg da å ta en tur på butikken. Det var det jeg hadde håpet på at det slapp, men det gjør jeg visst ikke lel. Skal vi se... Vet ikke hva, jeg prøver denne massen at det er en tur til, og så ser vi om det går. Går det ikke, så får vi bytte til Valtra natt, men går det, så går det. Skal vi bare fort og gale få dytta oppi. Vi må avslutte med bra dyrehold. Hittentest så har vi jo holdt det knallbra. Det har jo faktisk ikke vært nedetid på dyra før nå. Så det må jo være knallbra da. Etter min formening. Nå vet jeg ikke hva du mener, men jeg synes det i hvert fall at det med å ha klart å prestere hittentest med dyr har vært veldig bra. Vi må se. Det er sleit litt med... Oi, der ja. Det var dette her jeg sleit med sist med. Jeg kan omtrent ikke bruke gas når jeg skal svinge med den. Og så er den litt i det lågeste laget egentlig til å drive med dette her. Det går så akkurat dette der. Kunne ikke vært noe annerledes enn det som det ble der. Hadde vært pitte litt høyere den lastebilen, så hadde jeg måtte bare bytte om meg i gang. Få tente den Valtra. Men han skal få lov til å komme og kjøre i dag, han, altså. For vi må jo bort på butikken, og... For, ja, jeg ble litt overivrig når jeg drev å selge det. Undo på det med rumball og slik. Ja, helm har vi jo tål, så det trenger vi ikke vurdere enn tenke på i det hele taket. Men rumball, det må vi ta i dag. Skal vi få det opp at det er 100% slik som det skal være. Slik... Da skal vi få fulgt opp med mer høyatt. Vi har jo det her med heldigvis mye til, så vi slipper å i hvert fall tenke på det. Og det var jo på grunn til det med den høyloftet. Den var så genial, den saken, altså. Så det er nok bestemt fremover fra min side i hvert fall, at det skal fortsette å være i mine Let's Plays, altså. Enn i mine serier, så skal det fortsette å være slik løft, for dette her var jo... Kjempe genialt. Skal vi se, start opp. Den har jo hatt en bunt. Jeg skal prøve også å få stoppet det ganske brukbart etterpå. Med den blandingen, slik at det ikke blir bare sur. For da får vi kjørt helt tomt før hun må reise oss til å hente nytt. For det er lurt å gjøre. Skal vi se. Da vet du ikke hvor skal de ikke få. Ja, for vi kjører inn den versle bunten, og det versle som blir til powerfood da, og så må vi bare sjalte over fort som bare rakkeren, og så må vi få kjørt vatten inn. Det er jo alfa og omega.
Men litt vatten har de sikkert muligheten til å få ut ellers rundt omkring her, så om det er litt vente de få minutter imellom, det gjør ingenting. Det skal nok gå bra. Og dessuten når jeg fyrer opp episoder før opptak i stad, så var det ikke helt blåst slik som det var nå. Det var et litt rann, så det... De har nok drøkket opp akkurat når jeg skulle rett før jeg trykte på å titte inn, da, kan du si. Skal vi se, da er det opp at i masin. Vi bør ikke stoppe mannen for dette her, da. Dette her blir jo lynende raskt det vi skal ha nå. Det er jo bare som sagt å kaste opp i den vesle bunten. Dette blir jo ikke fæle lasset akkurat dette her, da. Men nå når vi da kjøper bunt, som vi må, på grunn til å dumme meg, så er det jo vanlige slike bunter som jeg har fremme lasteapparatet her nå. Det er jo ikke den store bunten, så da må vi, ja, vi trenger ikke kjøpe mer enn en lass når jeg tenker meg om. Ja, ja, det spørs da. Det er jo den der, det var jo faktisk tomt for siloen jeg kom på. Uff da. Ja, da må vi nok kjøpe litt mer enn jeg hadde regnet med lel. Sånn, skal vi se. 18%, ja. Da er det ikke mange prosenter med høy som skal til før enn dette er smikkende fullt. Og så skal det vel være ganske lett å få stoppet her, for da er det bare for meg å anti-rygge pittelitt, eller kjøre pittelitt fram, så skal den stoppe, altså. Skal vi se. Dette der er bra nok i massevis. Det ble, mixing ratioen ble perfekt uansett lel, så da legger vi ikke noe mer inn i dette der enn det. Sånn, skal vi se. Der ja, nå begynte jeg å lure her. Skal vi bare for moro bare se på hvor tallet våre svart nå. Powerfooden er jo faktisk, den røker jo rett til topps. 36. Silo, ja. Vatten er vel det høyeste pri nå, som jeg sa. Så da skal vi bare fort og gærlig bare få kastet til den silo-kingen. Så. Det var ikke verre enn det der. Jeg synes dette er så genialt. Med det der AR-frame-bilatten, så... Dette er jo vært en like, dette her er nå. Så lettvint å kjøre inn på det med vatten og mat og alt. Så denne modden der, den er kjempegenial. Nå så her. Nå neste gang da, når vi skal ha innatt AR-frame, så blir det til at da skal vi ha den tateren. For du har to man, og så har du en tatera. Og den tateren, det er den som har muligheten for isekontroll. Så det er jo kjekt. Da har vi så mye kan øfne dører og ruter og alt. Så det skal vi ordne på neste oppstart på neste brett. En neste mappen, ja. Du skjønner hva jeg mener da. Det blir egentlig det samme rekoste side. Skal vi se. Hvor mye mer er det jeg vil ha til datten, tror du? Nei, det gikk akkurat. Haha. Da slapp vi å tenke på det med. Da er det faktisk, ettersom powerfooden gikk såpass opp som en gjorde, så er det jo ikke så mye, veldig mye mer enn bare litt rande silobunta vi trenger. Og det trenger faktisk heller ikke bare mange silobuntaten, så da skal vi bare kjøpe ett last, tror jeg. Og da det blir så lite arbeid at det tror jeg skal ta offscreen og bare reise ned på butikken og hente det. Det er ikke noe som jeg ser for meg at vi trenger å ta med på opptak enn på recorden i dag, for vi har jo vært nok ganger på butikken opp gjennom tiden og hentet rumballa, så det er ikke akkurat noe slik som prøver å konsentrere oss om. Det blir oppatt innhold. Vi må se, sånn. Men da skal jeg ta seg forresten på og hente det, og så se oss med om ett sekund. Sånn, da var det gjort. Jeg kjøpte et som jeg hadde vært 16 stykker, vet du. Ja, det er vel det. På grunn av det er vel 8 stykker på en handel. Så jeg kjøpte to i da. To lass. Jeg tenkte som så at det er greit å ha vel. Selv om skal avrunde, så
Det gjør ikke noe for oss om det ligger noe rundball her, for det er jo for da neste som skal ta over. Så da gikk dette her veldig greit. Brukte bare manen fort og galt, og så hadde jeg bare med meg Masin på Follow Me, og lese opp disse der, det er så fort gjort, så da... Men når jeg kom hit da, og leste det til, så brukte jeg bare den der auto-unload-greia. Jeg kunne jo egentlig brukt autoloaden borte på butikken med, men det jeg tenkte at det er lurt å lære en venne seg til mer stabling og kjøring til rundball, slik at når den først tek det onscreen, så slipper det å se ut som en omtrent alder har kjørt traktor og lasteapparat på Farming Simulator før. For det er jo det som er realiteten. Når den ikke kjører og trener seg opp på dette der, så blir det så dumt å se på. For det blir bare knot og knot og knot. Og det er ikke noe ryddigt å se på i det hele taket. Så derfor så ble det slik denne gangen da, at jeg leste, men jeg tok ikke tål. Da er vel dette nok, tror jeg. Nå vil det vel bli fullt med silo borte hos deg. Oi, har du sett? Hvorfor i alle land? Det der er der. Det er kun jeg som får til slike ting, vet du. Det der surremekk, når jeg egentlig er ferdig, så klarer jeg å dumme meg ut. Sånn, nå er det bra. Nå håper jeg at vi ikke trenger mer. Og jeg tror det er slik med at nå er det innenfor. Nesten 110% sikker på at det blir fullt. Jeg tror faktisk jeg har hatt ikke såpass mye med silo nå at... Det vil faktisk være for mye, så det vil bia litt, men han skal aldri si alder. Dette har vi sagt mange ganger før det, at når jeg tipper på ting, slik som dette her, så har jeg som regel feil, 90% av gangheten. Så det kan hende med å faktisk må hente mer. Skal vi se hvordan det svarte egentlig med siloen? Det, jeg har ikke tak i forbehold til hvordan det svarte, vet du. Åja, ikke sant. Men jeg kunne nok bare ha fulgt opp til 100%, ser jeg. Det kunne jeg med, men ja, det var det med, ja. Så da er det bare å kjøre tilbake, sånn da. Jeg lurer på deg. Når jeg har parkert nå, så skal jeg ta resten til den silokjøringen, den skal jeg ta offscreen. For vi skal med ha dyttet inn rydding. Og så må vi kjøre inn rent høy med, for det vi mangler deg. Så jeg skal fikse resten av skolen, og så se oss med, som sagt, om et sekund. Sånn, da har de fått det de trenger. Oi, sant. Der er det en slekt, det er kollisjonskant, etterblant. Altså, det er litt tungvint, dette der med rydding inn hos dyret, etterblant. Når det blir slik at traktoren omtrent hopper tå og... Tå og alt det her, holdt jeg på å si. Men, det er det i hvert fall slik at dyra har det der jeg skal ha nå. Mangler kun å kjøre inn høy, men jeg tenkte da at jeg skal bare ta oss og rydde opp her. Og nå, når vi har den skuffa, så kan vi jo egentlig ta og rydde opp bakkant her, og så kan vi ta og bare legge opp i det trauet her, for jeg tror det faktisk går å plukke opp til bakken og legge ned i der. Skal vi se... Jeg vet ikke hvorfor, men når jeg driver på med å rydde opp, så synes jeg det er veldig ålreit. Og, oi, sånn. Og så, nei, men i alle land og rike, da. Vi gjør det utenfor Cabu, og det er på grunn til at det ligger så mye slekke småbugg som de kan erfarte der. Med at det er liksom plutselig en kant som tar tak, så ikke får rydde opp. Jeg skjønner ikke hvorfor den der er der. For meg er uvisst, men det er det bare slik. Igjen. Skulle kanskje tatt den på langsen. Ja, jeg tror vi skal gjøre det. Jeg tror faktisk det blir lettere, altså. Skal vi se da. Consino. Den Valtran var voldsomt fin å se på, altså. Nå når den driver og rydder opp her. Jeg liker han, for han har veldig ålreite beefy dekk, og så er han, han er jo, det er voldsomt fint design på Valtra, det skal de ha. Det er ikke akkurat den styggeste traktoren jeg har sett. Sånn, skal vi se. Er det noe slik at jeg bare skal tippe rett ned, tror jeg? Det er det. Og da skal det komme opp at de trauer her, ja.
Da var det gjort. Det var ikke mye det ble oppi det trauet der da, men det gjør da ingenting. Ja, nei, vi parkerer ikke her, vi parkerer inne i bygget der den sto. Men som sagt, det var jo bare opprydding som var det viktigste. Vi skulle jo ikke fylle det trauet bak der. Hadde vi skulle ha gjort det, så hadde jeg gjort det for lenge siden. Men da blir det bare mye mer å passe på, så det er helt innenfor at vi bare har det slik som vi har det. Sånn, jeg tenkte vi skal bruke massen litt i dag. På grunn av alle land og rike, hvordan var effekter dette der og der. Den har vi ikke brukt omtrent i det hele taket. Nå fikk den jo faktisk muligheten til å jobbe litt for oss i dag. Ta en eller annen merkelig grunn. Så sist jeg brukte den traktoren, og skulle kjøre bunta, og brukte to og to, da ble alt bare sur. Til og med ludd. Men det er vel dette der og der da, at det er en god del lett av de som er 1,3 kontra 1,5. For det fikk ikke gjort noe så helst. Det ble bare klabb og babb, og traktoren heiste seg, og med ludd så ble det samme reise dermed. Han bare heiste seg opp, og ja, jeg la den jo på siden et par ganger. Så da tenkte jeg greit, denne, jeg skal ikke bruke den til å løfte ting med onscreen på opptak. Men som sagt, nå, da skulle det være som ingen problem. Så merkelig greier det der. Jeg tenkte på det, at hvis nå er det jo da nest siste episode. Så hvis vi skal slippe å fylle opp at en gang til, så kan vi jo, for jeg vet at dette her blir jo faktisk litt for mye, så vi kan jo prøve å kjøre på baksiden da, og se om det trauet aksepterer noe til det som vi ikke får levert her nå. Så det kan vi jo faktisk gjøre, for jeg tror kanskje det går mye mer enn regnet med her. Neida, det gjorde ikke det. Skal vi kjøre på baksiden og se før vi tømmer den hengeren? For hvis det går, så er det jo greit, for da slipper vi i hvert fall å tenke på at vi skal gi dyra mer mat på de siste episoden. Og den onsdagens episode til Grand Plain. Jeg har ikke helt egentlig fått lagt noen slagplan over hva jeg skal gjøre der, så jeg lytter nesten bare ta det steg for steg, holdt jeg på å si, og bare se om det er noen egne oppgave. Neida. Det er med å få ikke gjort det, så lenge det er fullt inne, så er det fullt der med. Da er det greit. Men jeg tror kanskje jeg har et par ideer over hvor vi skal tages til i denne episoden. Men for dere så, siste episoden, den blir jo som siste episoder pleier å være fra min side. Vi tar en liten overblikk. Tar og prater litt om ja, det vi har gjort og mappet og alt slik. Og så er det å ja, pakke og reise og gjøre seg ferdig da. Så det er jo ikke akkurat den episoden som er mest slik noe å se frem til, holdt jeg på å si. Det er jo mest bare for at det blir en avslutning. Og det er helt innenfor. Jeg synes det er noen avslutninger er greit det. For det er liksom dette å komme over på friskt nytt map. Det har ganske mye å si. Fordi, altså 20 episoder, det er jo som jeg sier her nå at vi kunne faktisk hatt flere her. Men det er liksom dette der å også vete at nå er det gjort. At det kommer seg via, det gjør mye. Sånn skal vi se. Det jeg tenkte vi skulle gjøre nå i dag, resterende to episoder, skal vi se hvor mye er det vi egentlig har hatt da. Ja, vi har hatt veldig kort tid, så det er liksom ikke så veldig mye vi kan ta oss til. Men vi skal ta og rydde litt. Møkjavogna, den skal vi få vaske, for det har jeg ikke gjort. Så den skal vaskes, og så skal vi få kjørt den inn. Den gjødselspredervogna, jeg husker ikke helt hvor jeg setter den hen. Men den med tror jeg nok at skulle hatt seg en liten overhaling før den blir sett bort. Så det er liksom litt slike småting. Jeg lurer på, klarer jeg å hoppe opp på deg dekket og over der, tror jeg? Ja, gud gjorde jeg. Haha. Jeg sprek, ass. Fy flate. Ja, den står der, den. Og den tror jeg faktisk at jeg har vasket. Det ser jagge meg slik ut.
Ja, det tror jeg har gjort. Ja, da var det i hvert fall den andre da. Mykje av tanken at de skal ta og vaske den. Det kan være greit. Nå er det jagge fint vær her på Grand Plain i dag. Solet skinner og lyst og flott. Da kan vi øfne opp litt takluker og ja. Nå kan egentlig sette opp bakrute med, slippe inn vær med frisk luft. Det, jeg synes dette IC-kontroll, altså, det gjør jagge med så mye med opplevelsen til utstyret du bruker i spillet at det er helt vilt. Det gjør den vesle ekstra biten som har med, i hvert fall med realisme å gjøre da. At du føler, ja, det blir så veldig mye mer, for du øffner dører, du øffner ruter, takluker, du har at, ja, det er knallbra. Skal vi se noe hvordan klasen ser ut med denne her etter. Jeg tror faktisk det hadde vært et ganske tøft oppsett. Det er jo en vaksin traktor, så jeg tror dette her hadde vært ganske tøft. Jeg har sjekket det der. Det hadde faktisk vært grisetøft oppsett dette der. Klasen med den tanken der bak. Men, vi skal jo over på nytt map snart, og der er det jo øvning for veldig mye. Jeg skal jo begynne å ta inn noen andre mods. Jeg skal begynne å rive meg litt ifra den der... den der mod-siden, altså kun å bruke mod-hub. Jeg skal nok begynne å bruke litt annet med. Men, det er jo da dette der med at de kan laste selvsagt ned mods fremover da, på helt eget ansvar. For det går jo, altså det går jo gjennom tester, det gjør det, men det er ikke like strenge kår på de andre siden som det er på, for eksempel her inne på mod-hub da. Inne på Farming Simulator sin egne side jo. Og så blir det at for at jeg skal unngå bråk og problemer med diverse mod-sider, så jeg kommer til å ikke linke de forskjellige mod-daten, men jeg kommer heller til å fortelle, som jeg har sagt før, over til dette der når vi skulle inn på den julekalenderen og slik, så fortalte jeg dermed at jeg kommer til å forklare mod-sida som jeg er fornøyd å laste ned med. Altså, laste ned på, mente jeg. Beklager. Det går litt i surre for meg alt, at iblant her. Så derfor så gjør jeg det på den måten, og da er det opptrykkene selv på hvor jeg faktisk vil og ikke vil. For det, da slipper jeg dette at jeg redeler mod-daten, og så slipper jeg da å få mye pes. For det er ikke lett å få fatt i den modderatten, fordi jeg har prøvd å komme i kontakt med mange. I hvert fall inne på slik, så FS-viden og slik, men jeg vet ikke om det er det at jeg ikke sjekker der e-postadressen som er koblet opp imot modderatten på mod-siden, enn om det rett og slett har vært leie, så det bare har kuttet ut. Det er jo faktisk, jeg var inne på FS Sweden og lastet ned noen mods, og det er jo, etter det jeg så er det ikke lenge siden det jeg lastet opp. Jeg har jo prøvd å komme i kontakt med respekterte modder, for å kunne høre om, ja liksom, hei, hallo, presentere meg og fortelle meg hva jeg driver med og slike ting, og kan jeg få lov til å bruke din mod. Og da er vi i hvert fall... Etter slik som jeg har forstått det da, så er det da ikke vært lest, for jeg har da ikke fått noe svar. Og så lenge han ikke har fått et svar, så sier det seg egentlig selv at da har de ikke sett den. Der burde jo kunne si nei eller ja, fordi at når jeg da innbiller meg at kanskje det er slik og slik, at da jeg har gitt opp, så tenker jeg at greit, da kan jeg jo egentlig bare bruke modden ned da. Så, ja. Jeg skal prøve litt mer å få fatt i deg modderaten, og er det noe slik at etter syvende og sist får svar, så da kan jeg i hvert fall linke opp modden da, og fortelle deg at du kan laste den i der og der. Men frem til da, så er det ikke slik. Skal vi se, nå er det den siste vogna som jeg ikke har gjort noe deres tingen med. Jeg har bare brukt den og kastet den fra meg. Den med skal få en liten vask, så skal vi sette den unna. Jeg gjør bare dette her kjapt nå, bare for å fylle ut episoder. For jeg vil ikke ta bort noe innhold før neste episode. Der får vi prøve oss å få
slått igjennom alt ut av at det skal bli noen slike der dumme tomrom, og at han ser at det sliter veldig med å finne arbeid. For jeg har jo sagt det opp til flere ganger at når det nærmer seg slutten, så er det opp til flere ganger faktisk slit skikkelig med å finne oppgaver vi kan ta ut av. På grunn av når vi spiller slik dag, en slik som vi gjør da, tre episoder i veka, så sier det seg selv at det vil jo til sjuende og sist begynne å minke med arbeid. Vi ligger jo i hvert fall her nå på Grand Plains, og jeg synes vi har vært veldig flinke. Vi har gjort det veldig bra, og vi har løgget godt framfor på det med dyrestell og alt. Den eneste versle glippen vi hadde, det var i dag. Og den var da såpass liten og såpass ærlig, den glippen, at den er ikke noe å bry seg om. Så derfor så har det da vært til det at vi har ikke like mye å gjøre hele tiden da. Og det er helt innenfor. Skal vi se. Sånn. Oi. Driver jeg å trykke på alt jeg ikke skal trykke på. Men hvor skal vi sette denne da? Vi kan jo egentlig bare sette den inn vid der. Mye å henge den og den såmaskinen. Så har vi i hvert fall fått sett den unna. Skal vi se. Opp med døren. Skal vi se på ryggegenskapen da. Denne der hengeren der er svær, altså. Han knekker seg veldig fort, og det er nok på grunn til at det er styring på akslingappen på hengeren med. Jeg setter den jo omtrent fast bort på her, men huksa jo det. Så den koblet jeg bare lettvint til traktoren, og bare lot den stå der den var. Dermed er jo en liten slik dum egenskap. Han skulle jo egentlig ha tatt den med seg og vasket den med i gang, så hadde alt vært på stell, i stedet for at det blir slik som nå, da, at vi må drive og gjerne jakte litt etter utstyr som ikke har vært vasket eller tatt vare på en stund da. Skal vi se hvor mye tid har vi klart å sope gjennom nå. Ja, det er så nemme slutten at prøve å finne på noen flere oppgaver nå i dag, det er ikke vits. Finner jeg oppgave så klarer jeg å dra tida over, og så er det da at det er oppgave som vi kan spare til onsdagens episode. For det er som jeg sa, vi trenger oppgaver for å kunne holde den episoden gjennom, for nå er det liksom, begynne å så slike ting. Det, jeg ser ikke før med at det er den store, store oppgaven vi skal begynne med. Så da vet jeg ikke det. Det blir litt slik veldig mye strøjobber på neste episode. Det blir egentlig bare kanskje flytte om på litt ting, reise litt rundt, hente ut og ja. Men for så, vi tar det som det kommer. Så da er det onsdagens episode. Fredagens episode, det er jo episode 20. Da er det rett og slett at vi skal pakke snippsekken da, og flytte. Jeg gleder meg og gruer meg på en og samme tid. Det er positivt med nytt map, men veldig synd at vi egentlig har, vi har jo det da, gått glipp av veldig mye på Grand Plain, men slik er det. Han kan ikke få gått like godt gjennom alle maps hver gang. Så da, frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!